Grisen og levemåten hans. Det var en gang grisen var lei av levemåten sin, og så fikk han for seg at han skulle til tings og få dom for en annen levemåte. Han fikk fryste lykken, han som andre, enten det ble til det tynne eller det tykke. «Hva er det du har å klage over?» spurte skriveren. «Jeg er så lei av levemåten, min far», sa grisen. «Hesten får havre og kua får meldrikke, så ligger de tørt og godt i bås og spelte vatt på, og jeg får kanten skjuler og skyllevann, og om dagen vasser jeg i søle, om natta ligger jeg og ruller meg i lort og våt halm. Er det rett og rettferdig etter slikt, skriver?» spurte han. «Nei, det syntes skriveren kunne være noe i, og så lette han i bøkene sine og ga ham dom for en annen levemåte. Det er ulikt at du skal ha det så mye strengere, sa han. Fra nå av skal du få vete og erter og sove i silkeseng.» Ja, grisen takket og var så glad at han visste hverken natt eller dag, og hele hjemveien gikk han og mullet og smågryntet. «Vete og erter, ligge i silkeseng, vete og erter, og ligge i silkeseng, vete og erter, og ligge i silkeseng.» Veien gikk mellom noen skograbber, og oppi et av holtene lå reven og lydde på. Og han skulle nå straks ut igjen med fantestykkene sine, vet du, og så til å pipe fint og gnelt. «Skjuler og rask, ligge i boss! Skjuler og rask, ligge i boss!» Grisen brydde seg ikke om det han holdt på med sitt. «Vet og erter, ligge i silkeseng! Vet og erter, ligge i silkeseng!» Men det drev på. «Skjuler og rask, ligge i boss! Skjuler og rask, ligge i boss! Skjuler og rask, ligge i boss!» Og til slutt så seg det i grisen, og før han visste det tok han til å lye og ta etter. Da han så kom hjem, spurte de hvordan det hadde gått på tinget. «Fikk du dom for en likere levemåte?» sa de. Ja vel», sa grisen. «Skjuler og rask, og ligge i boss. Skjuler og rask, og ligge i boss.»